Jeg skammet meg så mye at det var så utrolig viktig for meg å skjule for omgivelsene mine hva som skjedde. Absolutt alt er bedre enn det her. Hvis jeg må bo i en sokkeleilighet ute på bygda, for det er det jeg har råd til, så har jeg rett til å ha fred inni meg. Vold i nære relasjoner er et stort helseproblem og kan kalles for en global pandemi. Likevel snakkes det ikke nok om. I denne podkasten vil jeg fortelle historier om partnervold gjennom 8 anonymiserte menneskers erfaringer. Jeg har selv jobbet med denne tematikken i mange år gjennom å undersøke min egen familiehistorie og gjennom mitt arbeid som journalist. Og det er viktig for meg at vi vet hva vi snakker om når vi snakker om vold. Hva som er vold, hvor vanlig volden er, hvor lenge den sitter i, og at det er mange der ute som vil hjelpe. Dette er en podkast om vold og overlevelse. Mitt navn er Madeleine Schultz. En kort advarsel. Noen av beskrivelsene kan være vanskelig å lytte til. Vi har unnlatt å ta med de groveste fysiske voldsbeskrivelsene i denne podkasten. Men de historiene vi skal fortelle, handler om flere former for vold. I denne episoden skal vi undersøke et spørsmål som ofte kommer opp når vi snakker om partnervold. Hvorfor går hun bare ikke? I forrige episode fikk vi høre litt av historien til Elisabeth, om mannen som hun møtte og forelsket seg intenst i, og den psykiske volden som hun etter hvert ble utsatt for. Denne volden ble en normaltilstand for Elisabeth, som litt etter litt opplevde å miste seg selv. Det var veldig viktig for meg å tro på han. Jeg hadde jo lyst til at forholdet skulle fungere. Jeg hadde lyst til at vi skulle få det til. Og det hadde en veldig sånn stor verdi for meg at jeg kunne få det til, fordi at jeg møtte han og jeg er alene med et barn. Jeg måtte få det til. Jeg ønsket meg virkelig et stabilt og trygt familieliv, og han tilsynelatende så var det han kunne by på. Og du er jo villig til å rasjonalisere det som ikke er greit, da, fordi at det andre er så fantastisk, og det er jo sånn vi egentlig har det. Og vi skal jo bare ha mer av det. Og det er jo det jeg går og tenker på etter hvert som problem og utfordring å dukke opp, at jeg vet jo hvor fint vi egentlig kan ha det. Jeg må jo tilbake dit. Jeg må bare gjøre sånn, og så må jeg gjøre sånn. Kanskje hvis jeg lar være å gjøre det, så kommer vi oss tilbake dit. Og nå er jo han veldig sliten, for han har kranglet så mye med ekskona, og de har vært på familievernkontoret. Så nå må jeg kanskje være litt tålmodig. Det er forferdelig mye regler med sånne mennesker. Og jeg ser jo nå at jeg har sendt han e-poster ganske tidlig i det forholdet, hvor jeg beklager at jeg ikke klarer å være den han vil at jeg skal være. Jeg ber om unnskyldning for det. Likevel ble Elisabeth værende, og etter hvert ble hun til og med også fridd til. Så det akkurat det frieriet og alt det der, det var kjempefint, og så var jeg lykkelig, og så skulle vi reise bort helga etter da. Og det gledet meg også til. Det begynte å nærme seg jul, og jeg tenkte at vi skal gå på kafé, og vi skal handle julegaver, vi skal bo på hotell med basseng, badstu, og det blir så deilig. Det er sånne ting som jeg savnet å gjøre det, for jeg var, trengte å slappe av, var litt sliten, og så var det veldig sånn hyggelig ting å gjøre, så vi drar jo dit, og så går vi ut i byen og går på kafé og går og kikker litt og tenker at vi skal finne kalendergaver til seg ungene, og det er mye vi kan gjøre her. Og han blir tausere og tausere og mørkere i ansiktet. Og da begynner det her å snøre seg til inni meg, bare sånn, ok, nå er det noe. Og det er veldig synlig på hele han. Så når vi etter den byrunden og sånn går tilbake til hotellet, så sier han, og da er han ganske kald og egentlig litt sånn foraktfull overfor meg, sånn, det var jo ikke dette han hadde reist på tur og skulle bo på hotell for å gjøre. Han var jo overhodet ikke interessert i kafé og shopping. Altså, full av forakt. Og det var jo aktiviteter vi hadde gjort før vi på turer vi hadde vært på.
Så jeg visste jo ikke at det var helt utelukket. For da hadde jo han planlegging av turen, for han hadde handlet om å pakke en bag full av sånn utstyr som han skulle ha til sine utløp av sine seksuelle fantasier. Og det kommer han med da, men da er jo han allerede helt mørk, han er kald, han er full av forakt, virker litt sånn hatsk i måten han snakker til meg på. Jeg klarer jo ikke å fremkalle noe inni meg som kan ligne på lyst til noe tilnærming eller noe intimt i det hele tatt. Jeg er jo bare redd. Fordi at jeg vet så godt hvor det humøret hans da bringer oss. Og det bringer oss rett ut i det der at han bare blir mer og mer hatefull og gråter mer og mer. Og finner ingen utvei. Jeg snakket om det her med en terapeut noen år etterpå, så sier hun, du skulle ha bare tatt toget hjem. Og så tenkte jeg at, ja, det er jo det jeg skulle ha gjort. Det var ikke et alternativ i hodet mitt. Jeg var så fanget i situasjonen. Bilturen hjem er 45 mil i taushet. Jeg er redd. Han er sint. Han straffer meg ved å ikke snakke til meg. Når vi kommer hjem, så er jeg veldig sliten. Og egentlig bare kollapser i sofaen. Og da stiller han seg over meg og sier at jeg vet egentlig ikke om jeg kjenner deg. Det er så mange ting ved det som jeg ikke vet om jeg helt sånn vet om. Hvor godt kjenner jeg det egentlig? Og det her, da har vi vært sammen i 4 år, og det er en uke siden han har fridd. Og det er jo bare egnet å bringe meg helt ut av balanse. Hun begynte å merke at situasjonen tærte på henne. En liten sånn klump som var blitt en normaltilstand, og jeg trodde jo at det var noe gærent med meg. For jeg gjorde jo bare feil. Jeg kan se tilbake på notater gjort eller e-poster som jeg sendte da i starten av forholdet, hvor ikke jeg skjønte sammenhengen. Altså, jeg skjønte ikke hva vi diskuterte, for vi endte jo alltid opp med å diskutere mine personlige egenskaper, min personlighet. Vi endte jo alltid opp med å diskutere hva jeg måtte forandre på. På dette tidspunktet var Elisabeth likevel så dypt inne i forholdet at hun ikke tenkte på å forlate han. Men så kom hun til et vendepunkt i livet. Og så går årene, vi blir gift, vi får et barn. Og det barnet ble i begynnelsen på slutten, tenker jeg. Da fikk jeg både en annen styrke, men jeg kjente også at jeg har enda mer å ta hånd om. Nå var noe begynt å endre seg i Elisabeths egen forståelse av den situasjonen hun befant seg i. Og hun startet så smått å vurdere alternativene sine. Men hun var redd for hvordan han ville reagere. Og så skulle vi feire sammen med søsteren min da, så når vi sitter i bilen på 17. mai på vei til søsteren min, så kjente jeg bare at jeg trenger ikke å være her. Alt, absolutt alt, er bedre enn det her. Hvis jeg må bo i en sokkeleilighet ute på bygda, for det er det jeg har råd til, så har jeg rett til å ha fred inni meg, og ha det bra. Og da var det sånn, det var veldig sånn beroligende, det var noe forløsende, det var sånn, jeg fikk bare en sånn ro, og så kjente jeg at redselen slapp litt sånn taket. For da var det gått så langt, og den natta der hadde jeg ikke tørt å sove da, for jeg var redd at den skulle kvele meg. For jeg tenkte at nå er han så sint at han må jo gjøre noe nå, hvis han skal få utløp for alt det sinnet sitt. Jeg var oppriktig redd for at den skulle røre meg fysisk da. Jeg tørte ikke å sove. Men så tar jo dette likevel. Det var jo bare starten på en sånn modningsprosess. Det er denne prosessen som forsker Mona Irén Hauge snakket om i forrige episode, og som det er viktig å forstå for alle dem rundt de voldsutsatte. Det kan ta lang tid å komme seg ut. I høsten gikk jo. Ting var jo vanskelig.
selvfølgelig. Men da hadde det bare sådd noe inni meg om at det her skulle gjøre. Og så er jeg sammen med to venninner en helg, og så sier hun en av venninna mi som at hun sier bare at du, dette her går jo aldri over. Du skjønner jo det. Du kan ikke vente på at det går over, for det kommer aldri til å gå over. Og det var, da var jeg ganske moden for å høre akkurat det. Så tre uker etter den helgen med venninnen, så sier jeg at det er slutt. Og at det liksom er ingen vei tilbake. I første omgang så tror han jo ikke på meg. Og så tror han at han kan hente meg inn igjen, og så tror han at det kan hjelpe med trusler, og så skal han ta livet sitt. Når Elisabeth ser tilbake på tiden i et voldelig ekteskap, så synes hun fortsatt at det er vanskelig å forstå akkurat hva det var som skjedde. Men å helt sånn sette ord på hva er det som foregår på innsida, hvordan dette påvirker tankemønstret mitt, og og at denne fryktstemningen flytter inn i kroppen min, det er så vanskelig å beskrive. Ennå så kan jeg oppdage sånn tankemønster eller ta meg selv i ting som jeg skjønner at har med dette å gjøre. Å bli hel og normal igjen, ha tillit til mennesker, det tar lang tid. Jeg har en høy utdanning, jeg er oppegående, jeg har ikke hatt sjans til å tenke egen karriere eller hva jeg skal bruke alt det her til. Jeg har vært sykemeldt og ligget på kjøkkengulvet og grått i mange år. Det å bli utsatt for vold fører mange ut i store helseplager, både fysisk og psykisk. Også i lang tid etter at forholdet er over. Grunnen til at Verdens helseorganisasjon kategoriserer volden i nære relasjoner som en global pandemi, er alle de alvorlige helsekonsekvensene som det har. Dette kan være PTSD, revmatiske lidelser og selvmordsforsøk. I tillegg viser også en del forskning at det finnes en sammenheng mellom voldserfaringer og rusmisbruk. Psykologspesialist Kari Losius har jobbet i mange år både med rusbehandling, men også voldsutsatte kvinner. Jeg har hatt mange pasienter som har kommet til behandling i det de nesten bryter ut. Altså de greier å bryte ut, og så får de liksom hjelp til den siste sånn pushen. Og så tenker de da at, og da blir alt bra, liksom, nå skal jeg frigjøre all energi, og nå blir alt bra. Og så er veldig få av de på en måte forberedt på at det som skjer veldig ofte da, det er en enorm sånn nedtur, dyp depresjon og en fortvilelse over både det prosjektet som gikk i stykker, altså alt den hadde investert i denne mannen, og alt den hadde tålt av denne mannen, og allikevel så lyktes den ikke. Altså den fikk ikke til det prosjektet. Det er den ene biten som gjør at det sitter lenge i, og den andre biten som gjør at det sitter lenge i, det er jo det at den på sikt har en følelse av at dette er min feil. Altså, på sikt så tenker en at det var jeg som var opphavet av det. Og når en liksom kommer greier å få vippet den vekk, så kommer jo fortvilelsen over at jeg brukte 10 år av livet mitt på dette. Eller hvorfor gikk jeg ikke før? Og da kommer også den selvforakten at for en idiot jeg var, som alle gikk før, jeg skulle pakke sammen og gått med det første slaget og første utroskapen, så burde jeg forstått, og egentlig så visste jeg, men så orket jeg ikke høre på meg selv. Så det er en sånn rad av selvdevaluerende på en måte prosesser som skjer når du er i disse forholdene og når du går ut av disse forholdene. Så hvorfor går de bare ikke? For noen handler det kanskje om skam og skyldfølelse, som er ganske vanlig å føle på når volden du har opplevd kommer fra en som står deg nær. Men det kan også være flere årsaker. Her er forsker Mona Irene Hauge igjen. Det er sammensatte årsaker til hvorfor kvinner ikke går. Og det ene er jo at man har et sånn forventning og ønske om at kanskje dette vil endre seg. Kanskje blir det bare med den ene episoden. Kanskje når det skjer gang nummer to, så var det jo ganske lang tidspunkt mellom de episodene, så det vil kanskje ikke skje igjen.
Det er jo en viktig del av det, at man håper at det ikke vil skje igjen, og at partneren vil endre seg. Det mange kvinner vi snakket med fortalte oss, var at de også hadde en nærmest, at de etter hvert ble opptatt av å prøve å forklare den volden, og de, dette var jo en partner de var glad i, som de, mange hadde barn med, og det gjorde at de prøvde å forstå hvorfor gjorde han det mot meg. Og så vil det jo for da mange si at dette gjentar seg, at det blir et mønster. Så at mye av det som for de utenforstående kan si hvorfor går det ikke bare, det er jo også en prosess hvor man gradvis erkjenner at dette kommer ikke til å ta slutt. Det kommer til å fortsette. Så det er veldig viktig å tenke på dette som en oppbruddsprosess, ikke som en sånn gå, ikke gå, men at man trenger tid på å få en forståelse av hva var det som skjedde, og kommer dette til å endre seg. Og med Mona Irens kloke ord i bakhodet skal dere nå få treffe Anne. Anne var enda ganske ung da hun møtte mannen som skulle ende opp med å snu hele livet hennes på hodet. Hun var alenemor og glad for å få oppmerksomhet. Jeg var jo 23 år, og det var første gang jeg ble bedt meg ordentlig ut på date av en fyr. Jeg hadde jo hatt kjæreste, men jeg hadde aldri vært på date med noen sånn på den måten. Så det var sommerfugler i magen og stas. Akkurat som med Maria fra forrige episode, så utviklet også ting seg raskt i Annes historie. Og så opplevde jeg ganske tidlig at han hadde problemer, utfordringer. Jeg var så naiv, altså jeg skjønte ikke at han drakk, selv om jeg skjønte at det var noe. Men det tok jo ikke lang tid før jeg skjønte at han var alkoholiker. Han var jo tung alkoholiker. Og da tenkte jeg det at jeg skulle redde han, tenker jeg. Hvis jeg bare var sterk og hjalp han og støttet han, så kom han jo til å ville slutte å drikke. Men han anklaget meg når han drakk, så var det anklager om utroskap, om at jeg var en hore. Det var bare, alt jeg gjorde var bare gærent. Jeg tror jeg pustet feil når han drakk. For Anne sin del så ble den nye relasjonen fort en fulltidsjobb. Jeg skammet meg så mye. At det var så utrolig viktig for meg å skjule for omgivelsene mine. Hva som skjedde. Jeg var jo ikke en kvinne som ble slått. Og hvis jeg var det, så måtte jeg gå fra han. Så jeg rasjonaliserte og løy for meg selv og for alle andre. Og jeg opplevde jo ganske tidlig at omgivelsene mine begynte å reagere. Merket at de var, ja, særlig mamma, men også tante og onkelen min, som jeg hadde et veldig tett forhold til. Merket at de var skeptiske til hvordan jeg egentlig hadde det. Og det gjorde at jeg følte meg mistrodd selv, på en måte. Det ble min jobb å dekke over for han. Det var viktigere for meg enn for han å dekke over. Ganske kjapt ut i forholdet så ble hun gravid. Og det var etter dette at hun først prøvde å forlate han. Men det gikk jo ikke så lenge, fordi i desember så gikk jeg fra han. Og når jeg gikk fra han da, så tilta han helt. Hun prøvde å ordne opp i livet sitt, og fant ut at hun ville flytte ut på landet med barnet som snart skulle komme. Men før hun rakk å flytte, så hadde ekskjæresten klart å komme seg tilbake inn i livet hennes igjen. Han lovet bot og bedring, og at han skulle slutte å drikke. Så da flyttet vi dit sammen. Langt vekk fra familie og venner. 3 timer i bil unna familie. Ingen venner, ikke noe nettverk. Det er det dummeste jeg har gjort. Da eskalerte volden. Jeg kan ikke huske egentlig første gang han slo meg. Men vi flyttet opp til det småbruket 9 måneder etter at vi ble sammen. Og det var første gang jeg trodde han skulle drepe meg. Hvor han slo meg på en sånn måte at jeg tenkte at nå har han mistet kontrollen. Og det pågikk. Han dro meg etter håret ned trappa, sparket meg i magen, slo med gjenstander, knuste ting, raste, skrek. Ute på bygda, totalt isolert, gikk det opp for Anne at denne mannen er farlig. Så farlig at hun ikke visste om hun turte å gå fra han igjen. Hun var overbevist om at han trengte hjelp, og at hun måtte være den som hjalp. Så oppstod det noe veldig merkelig i intimiteten mellom oss etter hvert som volden ble voldsom. Fordi han krenket meg sånn. Jeg kunne ikke sette ord på det. Jeg hadde ikke noe språk for det jeg opplevde. Ikke minst så ville jeg jo aldri fortalt noen om det.
for jeg skammet meg sånn. Men han hadde jo vært der. Han hadde jo sett hva jeg hadde opplevd. Og det gjorde at han ble så nær. En sånn helt intens intimitet. Fordi han så smerten min. Selv om det var han som hadde påført meg den smerten, så var han den eneste som kunne se smerten min. Og så har han jo ikke empatien til å faktisk se den. Det var jo jeg som trodde han så den fordi at han så på meg. Men jeg trodde han så smerten min. På tross av alt dette, så forsøkte også Anne flere ganger å bryte ut. Etter en episode så sovnet han, og så hadde han dratt ut pluggkablene på bilen min, så jeg ikke skulle få kjørt der. Men vi hadde en avskiltet bil på gårdstunet, som startet og gikk. Så jeg tok med datteren min, så kjørte jeg den ned til lensmannskontoret, og ba om å bli kjørt på krisesenteret. Jeg måtte vente nesten hele arbeidsdagen utenfor lensmannskontoret, før noen egentlig tok seg tid til å snakke med meg og... Litt ut på ettermiddagen så ble vi kjørt på krisesenter. Krisesentrene i Norge ble først startet opp av frivillige på 70-tallet som akuttsteder for den gangen kvinner og barn i fare. Siden da har krisesentertilbudet i Norge blitt større og proffere, og nå inkluderer det også alle kjønn. Daglig leder ved krisesenteret i Salten og omegn, Vanja Sæther, har jobbet på krisesenteret helt siden den spede begynnelsen for mange år siden. Krisesenteret jobber jo på oppdrag fra kommunene. Alle kommuner i Norge er underlagt lov om kommunale krisesentertilbud og skal gi et krisesentertilbud til alle sine innbyggere som måtte være utsatt for vold, overgrep eller krenkelse i en nær relasjon. Og så jobber vi på tre nivåer. Det gjør alle krisesentrene i Norge. For det første så skal vi ivareta en telefontjeneste som er døgnåpen, der vi tar imot henvendelser fra mennesker som har behov for råd og veiledning. Kanskje er de i en akutt situasjon og har behov for hjelp. Og mange ringer for å snakke med noen om at de lever i vold og får råd og veiledning. Så gir krisesentrene et dagtilbud, og majoriteten av brukerne til krisesentrene i dag er brukere i dagtilbudet. Og dette er da mennesker og i hovedsak kvinner som kommer på dagtid til krisesenteret til avtalt tid for å få råd og veiledning og oppfølging. De har altså ikke behov for å bo på krisesenteret, men følges opp som dagbrukere. Det som krisesenteret er mest kjent for er at vi er akutte tilfluktssted til de som ikke lenger trygt kan bo hjemme. Etter et opphold på krisesenteret dro Anne tilbake til samboeren sin. Men da hun fødte sitt andre barn, så gikk hun fra han for godt. Men det betyr ikke nødvendigvis at volden forsvant av den grunn. På noen måter så kan vi si at han aldri egentlig sluttet, at det bare gradvis gled over. Fortsatt ringer han en gang i året. Altså, han har ikke besøksforbud lenger, jeg orker ikke. Men de første 4-5 årene var det intenst. Det var ikke en måned som gikk uten perioder med trusler. Og han gjorde små ting bare for som han ikke kunne tas på, selv om han hadde besøksforbud. Det høres jo helt paranoid ut å si at det var han som gjorde dette. Men jeg kunne for eksempel komme ut og se at noen bare har vippet opp vindusviskerne på bilen min. Så de står oppe. Hvordan kan jeg vite hva han er? Jeg vet ikke. Men det var veldig mange sånne ting. Det er mange år siden Anne gikk, men fortsatt gjør denne mannen seg av og til gjeldende i livet hennes. Også for Elisabeth påvirket hendelsene henne i lang tid etterpå. Så i stedet for å stille spørsmålet «Hvorfor går hun bare ikke?», så bør vi heller begynne å stille spørsmålet «Hva kan vi gjøre for å hjelpe?». Jeg tror et godt sted å starte er kunnskap. I de to neste episodene skal vi se litt på hvordan det er å ha en minoritetsbakgrunn eller andre sårbare betingelser som kan gjøre at det blir vanskeligere å bryte fri. Er du utsatt for eller kjenner du noen som er utsatt for vold i nære relasjoner? Sjekk ut dinutvei.no, ring ditt kommunale krisesenter eller VO-linjen på 116 006. Denne podkasten er produsert eksklusivt av FILT for Psykologisk institutt ved Universitetet i Oslo og Norske Kvinners Sanitetsforening. Research, manus og klipp ved meg, Madeleine Schultz. Produsent er Anne-Gerd Grimsby-Hår, og koprodusent er Ida Palin Bostadløkken.
Prosjektledere hos UiO er Joyce Antonia Oyokoyo og Beate Seib, som også er ansvarlig utgiver. Takk til alle kilder som har delt sine historier og fagpersoner for å bidra med sin kunnskap. Podkasten er støttet av Stiftelsen DAM.